nå med å gjøre en hal på normal. Så jeg har kjøpt masse beauty blenders for at jeg behøver det. Noen grøsmos. Polis. Et serum som ser ut så her, jette refreshing. Så kjøpte jeg eye patches. For at jeg har inga. Og jeg tenkte sånn, det er dags, jeg måtte ha eye patches. Ok, men det her er eye patchesen da.